Undervisning for meg på Blindern er som regel forelesninger og seminarer, også kalt praksisbasert læring, altså PBL. Der er man i PBL, så diskuterer man ulike caser som vi kommer til å møte i vår praksishverdag. Forelesningene dreier som regel om pensum og litt utover det. Jeg pleier som regel å ha med meg en kladdebok og en penn å skrive. Mange har også med seg sine egne PC-er for å notere, men jeg foretrekker å gjøre det på den gamle måten.